svær seng til en stor kar, men jeg har stort sett vært her alene, så jeg ser ikke så mye annet. Her bor jeg i kjelleren, rett og slett. Må jo sørge for at man ikke går tom. Småling der i gamle dager. Hallo, velkommen. Det her vi holder til å overnatte når vi mellom reisene. Man skulle si hva man var mest fornøyd med. Det er noe, må nå være partneren man bor med. Jeg og Espen Rømt, han som er i leiligheten, og jeg gleder hos han. Stort sett så er vi ganske ryddige. Når det er en liten plass, så må vi holde det ryddig. Så har vi jo en liten drøm her da, Porschen i speilet. Ja, da må det vinnes noe opprenn. Faktisk det eneste speilet i huset jeg kan se meg selv når det står vanlig. Så her ser jeg akkurat brystkassa mi, så den er... Ja, så ses du selv når man puster inn her, så må man ha god knekk i knene. Det er ikke jeg som har konstruert det badet her, men... Det er eneste muligheten da, for å ta imot avfallet fra vaskemaskinen. Vi kan få se stua. Har vi en vask på stua også. Like før det skal pusses opp badet. Så i en travel sesong så blir det sånn. Når vi kommer inn fra trening så er det bare å slenge opp føtterne og slappe av litt før det blir ny treningsøkt. Vi er glad i Lars Monsen, faktisk. Vi trives i godt selskap med Monsen og natur. Det er Espen som har innredet det her, så... Det er en spesielle skjeie der. Minner om at jeg har sett mer på TV-en enn akkurat det her maleriet der. Da kan vi jo se kjøkkenet her. Skal vi holde oss freske og rask, så må det jo være høvelig rent i hvert fall. Så vi er gode på kaffe her i huset, der tror jeg vi er oversnittet glad i kaffe. Vi skal lage noe mat, så jeg håper lyst til å plages med knivene. Ja, nå har det gått litt fort her i svingene, så nå har vi fått oppdresset som gardin. Men det er fordi vi kom fra tur i går og skal på NM i dag, og da var den bare hengt rett opp der for å bli pakket ned igjen nå snart. Nå skal vi til rommet. Svær skjeng til en stor kar, men... Jeg er som en katt, vet du, må være spenstig og rask. De søver mye. Jeg har stort sett vært her alene, altså. Jeg ser ikke så mye annet. Skal ikke skryte på oss for mye, nei. Jeg har lite hemmelighet, altså. Jeg har ikke brydd meg så mye om lysestaket enda, så den står her til eventuelt å gi gave til noen som har lyst på. Det har vært veldig lite av romantisk musikk og levende lys på kvelden. Hvis vi åpner skapet her, børstet regi. Helt overleggende børste. Jeg vil leke ikke med Magic Snow Touch. Der ligger det mye fart. Det er mange meter. Jeg må vise dere julegaven fra Nermo. Og helt overleggende morgenkåpe. Ja, du skulle ha fått kjent på den her. Det er toppkvalitet. Helt nydelig. Sånn bor jeg. Nå er det hopper i neste. Ha det bra! Min rutine når jeg våkner om morgenen, da. Det blir godt med kaffe. Da er det som regel klart her, så trykker jeg den gang. Så det er litt sur her, sånn. Sånn. Hva som er gære her, da? Det er skjevt der. Nå var det litt problem her. Men nå er den på. Trykk på knappen, og så går jeg på den. Men der får dere ikke lov til å være.